vi på arena, det skikkelig god stemning. Sykt! Folk har begynt å komme, og ja, den køen var svær kø her i stad. Og den borte nå, og folk har begynt å komme seg på telter og... Ja, et mål har vi nedi der, og skal... Jeg tror folk trives veldig godt her, fordi at vi sørger for det, vi som er miljøteam. Åh, oh, yeah! Miljøteam, what's up, man? Ja, nå begynner jeg å glede meg gromt til arena. Dette blir bra, blir ruset på Jesus, ruset på Gud. Kose seg, masse kule folk, kule aktiviteter, fett lovsang, fett band, masse fett. Hvilken farge er den her da? Den er grønn.